Hei og velkommen til Økonominyhetene. Vi har besøk av Konrad Langgaard fra Juvelier Langgaard I dag. Han skal fortelle oss mer om hvilke julegaver du bør kjøpe til din kone og diamanter generelt. Det blir også teknisk analyse av Statoil, Songa og Opera. Men aller først til utviklingen på Oslo Børs, Trygve. Ja, det går fortsatt oppover, veldig pent. Det ny årsbeste I dag. På hovedindeksen ligger rundt på 433 poeng. Og dette drevet av energi og råvarer og offshore-sektoren. Så vi har da Statoil opp rundt 1,5%, og så har vi Hydro rundt 2%, og så har vi PGS 3%, og så har vi Sidil 1%. Alt som har med på en måte, disse tre tingene å gjøre opp I dag. Og de europeiske børsene også opp, og de amerikanske børsene har startet opp, så det en sånn god dag på Oslo Børs. Og på toppen av det, at, og det har vært på en måte I kortene hele tiden, at da olje, altså Statoil, oljeselskapet, ville på en måte bevege seg oppover hvis oljeprisen holder seg høy. Oljeprisen holder seg rundt 93 dollar på fat fortsatt, på brentoljen, og rundt 89 dollar for lettoljen. Og så har på en måte da verden tro at det går veldig bra fremover, slik at da vil man ha på en måte råvarer, aluminium og den type ting. Og så hele offshore-sektoren, som jeg har snakket om så mange ganger, det har alt å gjøre med boring, sidel, eller supply ship, eller undervannsoperatører, eller rørleggingsoperasjoner, og så videre. Alt det positivt. Og på slutten av dagen, på toppen av dette her, som måtte bringe oss opp til den årsbeste, så har da det verdens største cruise-selskap, Carnival, I Miami, de har da kommet med tall som var I og for seg som ventet, men de har kommet til å sagt at det veldig strong booking fremover, sterk ordreinngang for cruise-skipene. Det litt rart, for hvis verden usikker, og hvis amerikanerne ikke har så mye penger, og hvis husholdningen forsiktige, så bruker du kanskje ikke penger på cruise heller, men kanskje prisen så lav at dette en fantastisk ferieform. Jeg har jo drevet med en gang, og man får en pakke på en uke, og der får man all mat og cruise og verden rundt, og all underholdning og teater og show og whatever. Så hvis kanskje pakken veldig bra I litt våre tider. I alle fall så overrasker de egentlig med å si da hvor sterkt bookingen for neste år. Og det smittet over på Royal Caribbean Cruise Line, som det norske eide selskapet, som verdens nest største. Og kursen spratt rett opp I 5-6%, så akkurat nå så trades da RCL til en kurs på 6% opp fra I går. Og da har vi fått liksom alt på en gang på Oslo Børs. Vi har fått der hvor vi skulle gå, og så har vi fått der hvor det var mest usikkerhet på cruise-selskapet RCL. Og alt positivt. Så på den negative siden, bare nevne det, så alt ikke bare bra. Vi har hatt en skikkelig nedtur på Blom, som sånn kartteknologiselskap. Kartselskap var I gamle dager. Det var en bekjent av meg som drev med, og så det blitt noe helt annet, men kartteknologiselskap I bred forstand. Og de da kommet med melding om at en profit warning på at liksom, det går ikke så bra som de har sagt tidligere, eller det går ikke så bra som noen kanskje har trodd. Og I tillegg så har de da sagt at de kanskje kommer da til å komme ut med brudd på lånebetingelsene. Verre nyheter kan du ikke få. At du ikke leverer resultatet, og at du på en måte ikke kan betjene lånet din henhold til avtalen med bankene. Og kursen har falt 25% I dag, så verre kan det faktisk ikke gå. Og så ja, bør kanskje siden vi tidligere, for mange måneder siden, brukte mye tid på Norske Skog, og hvorfor den, der hvor Stordalen og Spetalen var inne, hvor de dommet seg litt ut og tappte 150 millioner hver, så den faktisk kursen opp da 5-6% I dag, 6%, fordi det da kjent fra Finland at et finsk konkurrerende selskap har kjøpt opp en konkurrent I Finland, slik at hvis de kjøper hverandre opp, så blir det lettere for aktørene I markedet å samarbeide og få ned kapasiteten, slik at da, kapasiteten innen papir som har vært for stor, det blir kanskje noe mindre, litt mindre for stor. Og det synes folk var kjempefint for Norske Skog og sendte den kursen opp. Men det mest bemerkelsesverdige da at RCL, Royal Caribbean, har en kjempeoppgang I kjølvannet av